Hallo og velkommen tilbake til Subnautica. I dag skal vi feire å ordne en ekstra base. Jeg tror jeg har husket det meste to ressurser. Eneste, jeg tror vi trenger mer kvarts. Så hvis vi ser noe kvarts på turen, så kan vi plukke opp det. Om jeg husker rett, så var det sånn cirka den veien. Men vi kan fære via bunnen, tenkte jeg å si. For ser jeg kvarts, så kan jeg plukke det opp. Hei, hei. Tror dere han følger etter oss? Jeg håper ikke det. Her er det sånn rosa skummelt her. Det var salt. Det er salt, det også. Ja da. Hei. Jeg tror det er en kvarts. Soink! Tror dere vi overlever? 14! 11! 8? Jeg tror ikke vi klarer det. 5? Kanskje? 2? Jo, vi klarer det. Akkurat. For jeg tror det kanskje var litt mer den veien. Men jeg vet ikke helt. Jeg bare kikker litt før vi fær for nært soppene, tenkte jeg å si. Hvor i alle dager? Vel, jeg har ikke funnet det jeg bygde, men jeg fant en sånn blueprint-greie. Det har over til natt. Der er den igjen! Jeg finner den, gang på gang. Men hvor... Jeg skjønner det virkelig ikke. Jeg lurer på om det jeg skal gjøre er å fære og finne den sidemåten, for den kanskje lyser litt bedre, og vi kanskje ikke trenger opp å puste med den like ofte. Jeg vet ikke. For det... Jeg vet ikke helt hvor lenge jeg har letet nå. Men jeg har letet en god stund. Og jeg skjønner virkelig ikke hvor den er han. Ok, først og fremst, lyden på denne tingen var utrolig søt. Og for det andre, nå har det over til lyser. Så vi ser kanskje litt mer. Pluss, jeg føler meg bittelitt mer trygg. For der er den tingen oppi. Det var her borte! Oi! Det gikk bra. Oi, jeg trodde den var nærmere bakken, jeg. Det var den tydeligvis ikke. Der har vi dem, ja. Så koselig! Ok. Da ordner vi en hatch. Vi ordner den... Ikke her? Tror dere ikke det er greit? Sånn. Det jeg lurer på... er... Tror dere solceller funker... såpass langt under havet?
Oh. Power restored, Captain. All primary systems online. Det funker. Så det jo fint. Skal vi prøve å ordne vinduet? Eller vi har ikke noe glas. Så det var en... Det var en god idé. Gull? Jeg var helt sikker på at jeg tok med gull. Ok, vi satt opp et skap først og fremst. Bare så vi kan slenge fra oss litt greier. For hvis vi dør, så er det litt kjipt om vi mister liksom ressurser. Vi har ikke så mye mat og sånn. Jeg har vært så vant til at vi har planter i huset vårt, liksom. Det er ikke helt bra, men vi kan... ordne en sånn. Jeg prøver å få den sånn noenlunde... Ok, bra, bra nok. Sånn. Da er vi i alle fall klar til når vi får noe planta. Og så er spørsmålet... Hva er det her? Er salt? Åh, hva er det her? Cyclops Hull Fragment? Vel, vi fikk noen ressurser til den da. Og det er jo greit. Jeg vet ikke hvor han haifyren er da. Det liker jeg ikke helt. Men... Ok, så vi trenger gull. Hvilken retning er det her? Nordvest? Vel, vi kan jo se på waypointene og sånn. Vi må finne noe stein. Her går jo ting litt oppover. Så her kanskje vi klarer å finne stein. Hva er det der? Vet, jeg tror det er et egg av noe slag. La oss bare se oss rundt. Jeg liker ikke hvor treg den er da. Det friker meg egentlig litt ut. Men... Jeg bare rygger litt sånn at vi ikke krasjer. Ok. Dette er vel en sånn kjede igjen, ja. Please, nei. Ok, jeg vet ikke om han har sett oss eller ikke, men vi snur. Jeg trodde ikke han var den veien. Eller det kan jo være flere å ta den. Ok, her er den, ja. Han helt... Så han var vel den veien? Nei, for vi dro mot den creepy øya. Så den retningen... Vel, der er det ennå en. Vi får den her veien. Åh, Gud. Hva er det der? Det ser ut som en manet-ting med krabbeklør eller noe.
Hvordan ble det av han? Jeg vet ikke, men... Jeg føler meg litt fanget her, plutselig. Alt jeg ville ha... var en gull. Passing 200 meters. Hysj. Oxygen efficiency greatly decreased. Det var en gull. Sånn. Welcome aboard, Captain. Takk skal du ha. Og jeg tenkte liksom, ja, nå har jeg vært skikkelig tøff, og denne plassen er ganske koselig, og så er det liksom monster. Overalt. Ærlig talt, overalt. Welcome aboard, Captain. Der. Nei, nei, nei. Den. Sånn. Der. Da kan vi lage ting i alle fall. Men så var det det store spørsmålet. Vi har en kvarts. Vi trenger vel to for å lage glass. Ja. Det vi kan gjøre... er at vi drar... hjem, tenkte jeg å si. Jeg vet ikke helt. Vi fer mot basen, tror jeg. Oi, hei. Vi dunket bare igjen. Ok, der er han. Herlighet. Vi kanskje ikke skal dunke så mye greier. Men om jeg husker rett, så skal det være en sånn område borti her, hvor det er sånne røde... rødt gress. Og der brukte jo vår kvarts. Se her, ja. Det var jo perfekt om vi bare har funnet liksom masse kvarts akkurat nå. For... vel, ja. Det er en sånn del til noe. Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Scanner. Ja, det har vi jo. Ja. Som alt jeg vil ha. En kvarts. Her er det med vrak. Tror du har vært her tidligere? Ok. Her er det også et vrak. Det var den med den skumle døra, ja. Vi trenger vatten. Vi har faktisk ikke noe vatten igjen. Så jeg tror det vi tar og gjør er at vi fer hjemover. Før vi dør.
Shit! Var det en sandshark? Vi säger det. För min psykiska hälsa sin del så säger vi det. Vad som sker hvis vi liksom bara kör in i en stalker? Oh, okej. Okay. Det var kanske inte den luraste idén. Men vi måste testa ut. Hallå, liksom. Warning. Emergency power only. Oxygen production offline. Okej, greit. Jag ska bara springa in. Plocka med någon mat. Vital signs stabilizing. Sånn. Føler meg litt som en tjuv som bare springer og stjæler potet og springer ut igjen. Hva kvarts? Vi hadde ikke mer kvarts, så jeg er ganske sikker på at vi ikke har noe mer glass. Nope. Da. Vet ikke, vi må vel fære en plass der det kan være kvarts da. Skal vi fære litt den her veien da? Oi. Fordi her har de jo brukt over... Det var tann. Litt kvarts, liksom. Jeg tenkte å si, dere får rope ut hvis dere ser noe. Jeg vet ikke om dere så den store tingen der. Gud, hvor er basement der? Der er den. Jeg vet ikke om han er etter meg. Nei. Men han var rett der bortpå. Hei. Oi. Ja, her er min nå. Welcome aboard, Captain. Ah, dead hoverfish. Det var ikke helt det jeg skulle gjøre, men... jeg fikk litt panikk. Og så kjørte jeg på han også. Jeg visste ikke. Jeg tenkte ikke på det. Stakkars lille skapning. Det vi kan gjøre er jo at vi prøver å finne noe... Oi, håper det ikke var en jon fisk jeg kjørte på. Ok, vi får jo hit tidligere for å finne kvarts. Og da fann vi jo en god del. Her er et par stykker i alle fall. Det er... Nei, det er vel ikke kvarts. Nope. Jeg må liksom se meg litt rundt. For herlighet, det her er creepy. Åh. Han der. De er bare slem. Så de kan jeg kjøre på. Kan for så vidt hende at jeg trodde var en sånn stor skapning egentlig bare var en sånn der, da. Er det min rare form for hevn, liksom, det her? De prøvde å spise meg en gang, så derfor kjører jeg på dem, liksom.
alt jeg vil ha litt kvarts. Og alt fin. Hei! Salt? Tror dere vi kommer oss igjennom her? Ok, vi kom oss ikke igjennom den der. Oi. Vel, vi trenger drekka også. Så det er jo fint. Oi. Vet ikke, jeg Oh. Vet ikke helt. Det var litt trangt og creepy. Ja, ok, han så død ut. Jeg finner virkelig ikke noe kvarts. Nei, jeg vet ikke. Jeg tror jeg kanskje bare avslutter der, og så prøver å finne kvarts litt ut for opptak, for det er ikke så veldig interessant å se på meg surre rundt og prøve å finne kvarts. Dessuten, jeg trenger vatten, sånn at jeg ikke liksom dør. Så det er jo veldig greit. Så ja, nei. Hvis dere har noen tips til hvordan jeg kan få med liksom mer kvarts, er det noen lur plass jeg kan dra, så kan dere si ifra om det. Og så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!